Går det reit? Det et tirsdag. Eller mandag, et eller annet. Da tenkte jeg at jeg skulle lage et skikkelig revs. Vi går over på Gin. En Botanical Bliss-serie. Så kjører vi masse gin-cocktails. Jeg vet at det var også den som var mest det folk ville ha mest av når jeg hadde den spørreundersøkelsen ute. Så vi går over på det nå. Da bare gjør vi det bare med en gang, så vi slipper å lage den. Nå skal vi gå gjennom ingrediensene i dag. Så da lager vi bare en gin tonic, sånn at jeg har noe å jobbe på. Så lager vi den på nå tom, tenker jeg. Den måler vi ikke opp, for å si det på godt norsk. Sånn. Litt sitron. Det er jeg glad i. Og tonic. Sånn, så har vi den mens vi prater. Det er hyggelig, vet du. Sånn, vi gidder ikke pønten heller. Det er jordete. Sånn. Skål, god mandag. Yes. Det vi trenger for hele den serien her er jo da selvfølgelig gin, siden vi skal lage gin-drinker. Hvilken gin du bruker, det driter jeg litt rann i egentlig. Jeg er veldig glad i den. Den er helt vanlig, smaker ikke noe ekstraordinært. Den er ikke pønta på med noe sånn der jåleri. Den smaker gin. Veldig god. Og så er den billig, så det er jo greit nok da. Så trenger vi en tørr vermut, og vi trenger en våt vermut. Fy faen, den er dårlig. Søt selvfølgelig. Og så trenger vi Campari. Trenger vi noe som heter Chambrod. Så nå utvikler vi oss litt, ikke sant? Men husk på nå, fra det vi laget sist, den serien vi hadde sist, så brukte vi også Campari og søt vermut. Så nå må du kjøpe inn en tørr vermut og en Chambrod. Så nå utvikler vi alt sammen. Sukkerlake trenger vi, og så trenger vi egentlig champagne, men jeg pleier ikke å bruke champagne, for det synes jeg er sånn unødvendig dyrt, men jeg bruker prosecco, og da bruker jeg de små her sånn, så vi trenger litt prosecco. Sodavann. Og sånn. Det er nesten så ikke jeg gidder å si ifra. Appelsin, sitron, lime. Det må du alltid ha i skapet ditt. Og grepfrukt skal jeg si fra den dagen vi trenger det. Trenger ikke det i den serien som er nå. Var det noe mer da, tror du? Det tror jeg var alt. Skal jeg jukse og kikke? Nei, jeg har ikke arket her. Hvis det skulle vise at jeg bommet på noe eller glemt noe, så skal jeg si fra i god tid hvis det er et eller annet vi trenger som ikke har sagt ifra her. Ok? Campari. Tørr. Søt. Vermut. Sukkerlake. Chambrod, som er en bjørnebærlikør, tror jeg. Sodavann. Prosecco eller champagne. Og gin av noe slag. Alright. Da lager vi drinker til fredagen. Dere som vil være med da, vet dere hva vi trenger. Drinkene kommer på tur og orden. Som sagt sist, det kommer noen onsdag innimellom, så kommer jeg til å slenge noen drinker inn, bare fordi jeg synes det er stas. Skål da! Ta vare på noen da.